Tre damer, la meg kalle dem Fru Berg, fru Dahl og frøken Klem. Jeg diskret så langt jeg kan, gikk tur en dag i Holmestrand, Holmestrand. Så de da på stranda der et mannfolk uten spor av klær. Han hadde badet litt og lagt seg ned der uten badedrakt, badedrakt. På ansiktet et håndkle lå, for så vidt hadde noe på. Men ellers var han som han var, frisk og velskapt voksen kar. Hvem kan det være, undret de, for det var ikke godt å si. Når en tenk for en blodig skam, så alt unntagen fjeset på ham. Fru Berg var den som gjettet først. Jeg tror det er barbererbørst. Fru Dahl sa neida, kjære deg, jeg syns han ligner Nilsen, jeg. Da sa den søte frøken Klem noen ord som de bør merke den. Den der fyren der, nei han, han er ikke her fra Holmestrand.